Stavanger, the most beautiful city in Norge. I Stavanger starter dagen ganske grått, men solen kommer til å komme fram en god del, og det vil bli 17 grader og ingenting regn i Stavanger i dag. Og i morgen så skal faktisk temperaturen stige til 20 grader, og da skal det være sånn bortimot skyfritt. Så det blir en ganske fin helg. I hvert fall en fin start på helgen i Stavanger. Søndagen da kommer regnet dessverre tilbake da, så det blir jo ikke sånn som var evig. Dere, hvorfor koser dere med sol og litt sånn, ja, litt stavangerske forhold, god varme? Ha en riktig, riktig god helg i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten lovverksen.